altså. Det er kjæresten min. Er det kjæresten din? Ja, hvordan får du tak i oss? Unnskyld, dere er interessert i å kjøpe et bilde? Private pictures? Funnet på... Etter min smak var de litt for privat. Jeg lurer på om jeg har solgt et bilde av deg til en fyr. Have you used the app? Kan du bare ta bildet som jeg sender da? Det hadde vært greit hvis jeg hadde hatt et bilde av dere. Og solgt det videre. Alle krysser jo av på den der at de har lest den der vilkår-greia. Ja, nå, det har jeg gjort. Vi har voksne, vi har barn, vi har i alle aldre, private bilder. But did you know that you give away the rights to your pictures? No. But you clicked like the terms and conditions. That's right. Yeah. Did you read it? I don't think anybody reads that. No. På naken bilder. Hæ? Nei, ja, det går mye av det. Det er i sommer når de har vært og badet i. Ja. Så har de tatt en sånn selfie. Hvis jeg kanskje skulle sett... Ungen min da, for eksempel, på et bilde her, det er jo faktisk ikke greit. Jeg synes jo det er helt urimelige vilkår hvis de har den muligheten til at de bare kan selge bilder som folk tar og legger ut.